jaktet slagrev på Karmøy i dag. Tror man kan finne han. Her skal det være to rever i hvert fall, som kom på viltkammer. Men så, Eila, hun får rett å gå opp i spor. Nå har jeg ikke startet noe loser nå. Her er det et rev i. Det var drevet inne før. Får vi se om det blir noe action. Ja, der ble det los. Reven var antageligvis her, men det er jo faen ikke godt å se. Det er pottetett i skogkanten. Så losen går. Vi ser om han kommer tilbake oss. Ja, nå skjøter jeg på en rev som kommer opp her. Men jeg tror det ble så som så. Han stoppte med litt hold. Han sprang ned mot skogen der, og så må han stoppe opp, satse på det. Ja, her inne ligger reven. Jeg bor i Bortemann, Foxen, som kun er interessert i heks. Her er jammestøveren. Den er til god hjelp. Slipp inn og hente han du, vi har ikke vi andre. Vi må hilse på reven nå, den torsk. En los på rev nummer to. Vi må se om det er noe mer da, men vi er heldige med den. Har vel mine tvil. Nå står i hvert fall dette her ubrukelige vesene fast. Ja, denne gangen vet du, yes! Endelig! Fy faen, altså. Er det mulig? Ja, skal du ned og lukte på den der reven her da? Kanskje du får litt sånn forståelse for hva dette er for noe? Ja, hva var det? Hæ? Hva var det? Det er sånn du skal bry deg om. Ikke en støveren. Ja, tjekker han meg heller, vet du. Ja, hva var det? Hæ? Løkskalle, altså. Japp. Det er sånne du skal ta, vet du. Ikke støver her. Ja. Farlig grei der. Løk, altså. Ja, det var altså tid på. Prøver jeg å poste på det andre hiet. Og her var det tett. Nå har jeg en kar stående på det hiet der jeg skjøtrev. Losen går for fullt. Kan ha støkket reven jeg gikk inn her. Nå dro det ut igjen. Jeg er ikke sikker. Ha, så flink, Eila, he? Ha, så flink! Ja, der ligger han jo. He, he, he. Ja, det var han. Se den. Ja, det du skal bry deg om, vet du, Tara. Ja, ja, ja. Rev nummer to. Og det vil jeg da anta i en handrev, hvis ikke så ble jeg overrasket. Og det var det. Hva skjer det?